Hei alle sammen. Dette her er ikke mitt forsøk på å starte en blogg. Men i hele dag så har jeg visst at jeg må. Jeg bare må. Hvis du vil høre på meg, supert. Hvis ikke, ja vel. Jeg ønsker å si noe om psykisk helse og psykiske lidelser og tanker som jeg har hatt hele mitt liv, men vært litt for redd for å si. Og ja, det er kanskje veldig merkelig å bare, ja, nå skal jeg legge ut dette på Facebook til alle vennene mine. Hvem bryr seg? Men vet du hva, jeg skal fortelle deg en ting? At psykisk helse, ok, kan vi bare si at det handler om hvordan man har det inni seg. Sant? Det har vi alle. Og folk, mennesker, vi har, kan ha dårlig psykisk helse. Alle har hatt det i løpet av sitt liv, eller kommer til å ha det. Men så finnes det jo da mange psykiske lidelser. Og vent, jeg vet at du har kanskje lyst til å si at, men Mira, vi lever i 2017. Folk prater, folk snakker sammen, folk googler. Det er ikke så stort problem. Her er ikke jeg enig. Fordi uansett hvor lang tid det går, så er psykiske lidelser og ting som foregår inni her, eller inni her, for den saks skyld, det er fryktelig tabubelagt. Uansett hvor langt samfunnet vårt kommer, så ser vi at mennesker sliter. Det spiller ingen rolle hvor mye du kan google. Så her kjenner jeg at det er... Det blir litt vanskelig. Jeg tror vi må jobbe veldig for å få økt kunnskap og skjerpe oss litt, rett og slett. Fordi jeg har angstlidelse, for eksempel. Men det har jeg. Og det har jeg hatt sikkert hele mitt liv. Jeg begynte å merke det ordentlig tydelig da jeg var 15. Jeg har aldri på noen som helst måte ønsket å kalle det for noe som helst. Og angst kan komme i mange forskjellige former, det, som veldig mange andre typer lidelser. Og mange har opplevd sikkert en angstlignende følelse i løpet av sitt liv. Jeg får panikkangst, og har en kronisk angstlidelse. Og jeg kan sikkert bli veldig mye bedre. Men jeg har så mange mennesker i mitt liv, som når jeg begynner å snakke om psykisk helse, eller psykiske lidelser, så ser jeg at, vet du hva, det er så mange av de menneskene jeg er glad i, som opplever en sånn form for, hva faen er det som skjer i kroppen min? Herregud, er jeg helt gæren i huet? Og hvis noen har sett på Helene sjekker inn, det er et utrolig bra program, hvor mennesker får hjelp med sine psykiske lidelser på en institusjon. Men jeg er så interessert i hva man gjør før man ender opp på en institusjon. Det er kjempebra at vi har institusjoner. Men hva kan vi gjøre i det daglige for å få økt kompetanse om psykisk helse, om psykiske lidelser? Hvordan kan vi hjelpe hverandre? Være rause mot hverandre? Hvordan kan vi vite litt mer om hvordan vi skal være rundt hverandre? Det er ikke sånn at hverken depresjon, eller om det er bipolar lidelse, eller har angst. Altså, mennesker reagerer forskjellig på alle disse tingene her. Det å spørre hverandre litt, hvis man kjenner en som har depresjon, da, tør å spørre hverandre, vet du hva, hva er det som skjer inni kroppen din? Hva er det som skjer inni kroppen din nå? Tørre å stille litt vanskelige spørsmål. Grunnen til at jeg ville lage denne videoen, slik at det ikke blir forvirret, det er rett og slett fordi at jeg tror ikke på at dette her er noe som kan snakkes for mye om. Og jeg tror vi må være kritiske, og vi må skjerpe oss. Fordi vi, selv i Norge, hvor vi sier verdens lykkeligste land, bla bla bla, ja ok, men vi har allikevel mennesker som har så mange psykiske lidelser. Det er så mange mennesker som dør av psykiske lidelser hver dag. Og dette her er aldri bare i Norge. Det kommer sikkert til å være i hele verden nå. Men kan ikke dere prøve å hjelpe meg litt? Og kanskje vi kan ikke bare minimere dødsfallene, men gjøre det litt lettere for hverandre, både til å vite hvordan man skal bearbeide og bli bedre, men også hvilke signaler og symptomer man kan se etter. Alle er mennesker. Altså, men det handler om å ha et lite skille her.
Jeg har hele mitt liv ikke ville la meg definere noe som helst. Så selv om jeg visste at jeg hadde angst, så var det sånn, jeg har ikke tenkt å ta en merkelapp i hodet og si at, ja, jeg har angst. Uansett, og det vil jeg si til deg, du som ser, uansett hva du sliter med, uansett om du opplever at du har en psykisk lidelse, eller om du ikke gjør det, bare du sliter psykisk, uansett hva som skjer i ditt liv, det du føler på er helt ok. Og det definerer ikke deg som menneske. Det definerer ikke hva du kan oppnå. Og det definerer ikke livet ditt. Rett og slett. Og prøv å være greie mot hverandre. Faktisk det eneste jeg vil med denne videoen her, er å si disse tingene her. Fordi vi må aldri glemme det. Og jeg håper en dag at vi kan ha så mye kompetanse. Ikke bare kompetanse, men en menneskelighet som stikker litt dypere enn her. Slik at vi kan redde litt flere mennesker. Og vi har mennesker som føler seg sett. Og mennesker som ikke føler seg alene. Du må huske på, ja, jeg er veldig verbal. Og jeg kjenner på følelsene mine, og jeg klarer å uttrykke det. Jeg er heldig. Det er det ikke mange som er. Eller det er ikke alle som er det. Så veiled de menneskene som ikke klarer å sette ord på det. Vi ikke få alle til å tenke at de er syke i huet. For det handler bare om at vi er mennesker. Men det handler om hvordan kan vi få de beste livene for oss selv. Hvordan kan vi bli bedre. Ok, takk for at du lyttet. Det var det jeg ville si. Hvis du nå tenker at, vet du hva, jeg vil ikke være venn med Miriam på Facebook, så er det helt greit. For dette her kan jeg stå 110% innenfor, og jeg ønsket å dele med alle vennene mine. Mange bekjente til og med. Takk for at du lyttet. Ha en god dag.